chatten. Jeg kan bare takke meg, altså. Halla. Jeg ble tagget her. Hva som skjer her da? Hei, Harald, du tar rundown, du. Er han noe fin der, da? Hva som skjer her nå, da? Nei, det diskuterer om at en viss person havner på psykiatrisk avdeling etter at jeg og noen flere fortalte hvordan hun er, da. Som hun tålte veldig dårlig. Og det var du som drev sånn dritt om folk som satt i rullestol, ikke da? Nei, jeg snakker ikke dritt, men jeg forteller litt som at det er vanskelig å forholde seg til mennesker som er annerledes, da. Jeg vet ikke hvor flink du er til det. Hva mener du med det? Nei, ok. Poenget er bare det at hvis du møter mennesker som er annerledes, føler du at du må snakke annerledes til den personen enn en annen? Ja. Men hvorfor det? Fordi alle mennesker er forskjellige. Sønnen min er annerledes. Ja, men ingen menneske vil bli diskriminert. Hva sier du om det, ja? Vil noen mennesker bli diskriminert fordi de er annerledes? Ingen som vil bli diskriminert. Nei, og hvorfor skal man behandle dem annerledes da? Mener du altså behandle folk med respekt eller hva er diskriminerende? Det er litt snakke annerledes til dem, fordi noen kan oppleve det som nedlatende. Nedlatende behandler folk med respekt? Er du tjukk i hulet? Ja, tydeligvis ifølge deg. Ja, det er du, vil jeg påstå. Hvis du mener da, behandler folk med respekt, er det gærent? Nei, jeg forteller at man behandler folk annerledes. Hvis en person sitter i rullestol, hva synes du om den personen? Jeg hørte noe om det her nå i sted. Jeg synes at personen er annerledes på den måten at man må... At hva for noen personen er? Annerledes, fordi man må tilpasse seg i forhold til den personen. Ja, er det feil, eller? Jeg synes det skal behandles på, som alle andre, og ikke på en måte tenke på det engang. Og hjelpe personen, hva synes du om det? Jeg tenker nok at de fleste med rullestol klarer vel å hjelpe seg selv. Jeg har aldri hans... Du mener det? Hvor jeg må hjelpe en annen person. Så du mener det er feil å hjelpe folk som ikke har det like lett som deg? Nei, det er ikke feil å hjelpe folk, men jeg har aldri hamnet i den situasjonen hvor jeg måtte hjelpe en med rullestol. Går ikke du på NAV, da? Hva har det med saken å gjøre? Da får du hjelp av meg, da. Jeg har betalt masse skatt. Er det gærent det, eller? Nei, jeg setter pris på det, jeg. Ja, det er jo helt riktig, da. Men altså, en ting jeg skal si, da, Harald, altså, du bør ikke mobbe de som er i rullestol, og det her mener jeg rett fra hjertet. Du sitter og spiser og trøkker hjem masse feint barn hver eneste dag, plutselig må du sitte i rullestol for at du ødelegger kroppen din. Du må skjønne at du skal behandle folk med respekt. Du får ikke respekt tilbake. Treffer feil person en som meg en dag, så går ikke det jævla bra hvis du behandler meg med dritt. Hvis jeg treffer deg. Nei. Jeg forteller deg at du skal behandle folk. Hva du sier for noe? Jo, du kommer med det. Med hva da? Ja. Du kommer og truer meg. Jeg truer ikke deg. Jo, du jeg gjør det. Jeg synes du møter en feil person en dag og behandler han gært, så får du et problem. Ja. Man skal behandle alle med respekt. Det er jo poenget. Deg. Nei. Jo. Ja, da er vi enige da, eller? Nei, ikke egentlig. Jeg tror vi er ganske enige. Hvis jeg treffer deg på en gatedag, du har vondt i beinet ditt, du må halte over veien, da tar jeg hånda rundt deg, så hjelper du over veien. Er du enig at det er riktig å gjøre? Selvfølgelig. Ja, da er vi enige. Er vi ikke enige, da? Jo, men du ser... Jeg føler at du føler... Jeg føler at du mener at jeg... Du sa nettopp... Nei, kompis. Du sa nettopp at det er folk som sitter i rullestol... I teorien er litt mindre verdt de som klarer seg selv. Det var det du sa. Er du enig i det? Nei, de er ikke mindre verdt, men de er annerledes. De er annerledes på godt og vondt, eller hva mener du med det? Hva er det du mener med det? At de har litt mer utfordringer, da. Ja, men er det noe gærent å ha utfordringer, da? Nei, det er ikke det. Ja, men det er du som drar det opp. Ja, men jeg hørte jo du sa det, da. Er ikke hele poenget med det at alle mennesker er forskjellige? Man skal respektere hverandre, samme faen om man har en arm, et ben, sitter i rullestol, sitter langt. En person er ikke mindre verdt for det. Nei, men da er vi enige da. Ja, men det er det jeg sier. Da er vi enige. Ja. Så hvorfor sier du at de ikke var enige i det stedet? Kanskje vi misforstår hverandre litt. Det er mulig. Og det er greit. Og det er lov å karolere. Ja, det er lov å være uenig. Og så er alle venner. Det er hele poenget med å være menneskelig. Er vi enige i det, ja? Ja. Ja. Men uansett, jeg synes i hvert fall folk som sitter i rullestol fortjener like mye respekt for folk som ikke sitter i rullestol. Folk som er tynne fortjener like mye respekt for folk som er svære, og man skal ta vare på hverandre. Jeg forstår at man kan krangle og være uenig. Vi var uenige da, nå er vi enige. Man er snille med hverandre. Det er hele poenget med sosiale mener også. Man skal ikke henge andre ut. Og jeg har vært på psykiatrisk også. Alle har vært på psykiatrisk. Det er ikke noe feil å være på psykiatrisk. Det er liksom man drar ut hvis man trenger hjelp. Man skal ikke mobbe folk for det. Noen
som du sier, gjør det for oppmerksomhet. Andre gjør for en oppriktig trenger hjelp, og da skal man behandle folk med respekt. Det hele poenget. Det som har vært snakk om ganske lenge her, det burde det være sånn at mennesker som tåler mindre ikke burde bli være på TikTok da? Ja, men hør da, hvis man behandler folk med respekt, så trenger man ikke være så bekymret for det. Og jeg skjønner hva du sier, det ikke alle som tåler å få gjennomgå på TikTok. Jeg blir gjennomgå på TikTok, jeg har sikkert, det mange av dem. Jeg driter i det, for jeg tåler det. Men det ikke alle som tåler det, og det ikke riktig å henge de ut heller. Du skjønner det? Tenk hvis ikke du hadde så sterk syke som du har nå. Du hadde ikke satt pris på det. Nei, virkelig ikke, men jeg tenker i forhold til alt det. Nettopp, og jeg tror vi er ganske enige. Jeg tror du sier mye ting om bare for oss å få litt sånn reaksjoner, og det kan jeg forstå, men jeg snakker med deg nå, så høres det som vi er ganske enige da. Ja, ja, men det er litt, dessverre litt sånn på TikTok at man prøver å gjøre alt for å få følgere. Ja, det kan stemme. Da er vi enige. Det var ikke meningen å være fagressiv, det var ikke meningen det hele tatt, men jeg føler det at jeg har sett så mange mennesker som har fått gjennomgå uten å på en måte kunne forsvare seg, og jeg synes det blir feil også å mobbe folk, de liker jeg ikke, jeg hater mobbing, jeg synes at man skal være snille med hverandre, og jeg har sett på deg før også, Trygge Beiste, jeg synes du er en funny fyr, jeg vet ikke om alt du sier er liksom, om det er tull eller ekte, underholdende, det skal du ha, men jeg synes det at man skal i hvert fall ta vare på hverandre, man kan være snill med hverandre, og man kan vise respekt for hverandre, og man kan tulle, men svake mennesker i samfunnet, de skal faen ikke bli tråkket på. Det blir gærent, og folk som er i rullestol, de har mer enn nok problemer med å gå på dass. Du er enig i det, eller? Jeg tenker, hvis jeg skal være helt ærlig med folk med rullestol, at de ikke blir godt nok behandlet, for å si det sånn. Nettopp. Det var det jeg skulle si, det er bra. Konge, jeg må ta meg videre, for jeg skal jobbe med det. Sette pris på å snakke med dere. Når jeg har sagt mitt, så kan dere diskutere videre. Tusen hjertelig. Ha en fin dag videre. Konge, ha det. Ha det. Ha det. Der ble du satt på plass litt, da, Saran. Der ble du satt på plass litt. Ja, takk i like måte du. Nei, jeg er mitt. Ja. Hvem er neste på lista? Ja.